Ja, vi lå jo der og sov i høyet. Og så plutselig så hørte vi sterk motordur rett nedenfor låven. Og kanonskudd. Så tittet vi ut gjennom noen sprekker i panelet der. Og der så vi store russiske tanks som kom trillende. Og der var det også fotsoldater som kom og fulgte med. Og da vi så oss omkring, så var alle vaktene, de var forsvunnet. Og de hadde løpt og gjemt seg. Men de fotsoldatene, de søkte rundt, og de fant de der vaktene, og de skjøt de på stedet. Og plutselig var vi fri. Og hva gjør vi så? Vi måtte jo prøve å se oss litt omkring der, og se hva som skjedde. Så var det en dame som sto og så stekte rislapper, og la de i vinduskarmen til avkjøling. Og vi gikk bare bort og så knabba de. Og hun lot det skje. Jeg tror det var gjort med vilje. Og så var det en som hadde vært et sted og så funnet et mjølkespann med litt mjølk i. Og så kom han og så sa han, «Vil du ha mjølk, Johan?» sa han. «Å, ja!» Så tok jeg mjølkespannet og så drakk av spannet. Og så sier han at, «Nei, du må ikke drikke opp alt, for en bjørnhua skal også ha litt.» Men så var det jo hele tida militære kolonner som passerte. Og så kom det en bil med russiske offiserer. Og der var det en som kunne snakke tysk. Så vi spurte hvordan vi skulle forholde oss. Så sier han det at gå hjem. Men det var jo lettere sagt enn gjort, for i Norge var det jo krig enda. Så forklarte vi det da. Så sa han at da skulle vi gå til den nærmeste byen, da, etter Stolp. Og der skulle vi finne et russisk kontor, og der skulle vi da få papirer. Men det ble jo en nok så lang marsj, for det var ikke noe kontor der. Og vi gikk jo da i 3 uker som vi gikk der. Og der var det mange tyskere som hadde rømt vestover. Og så hadde, når russerne kom, så de kjørte i sånne prærievogner med 2 hester og kallasjover. Og de, når russerne kom, så bare spente de fra hestene, og så sprang de og gjemte seg. Og så kom russerne, og de rev av hele den presenningen, og så oppi der, og så kastet alt ut i en ring omkring vogna. Og der var det matvarer, og der var det klær, og der kunne vi bare forsyne oss. Så vi gikk jo da i 3 uker på den måten der, inntil vi kom til samleleir i Bydgoszcz.